Jeg starter med denne tegningen her, fordi dette sannsynligvis noe de fleste ME-syke kjenner seg igjen i. Man funker helt fint på dag 1, man gjør noe slitsomt på dag 2, og i dag 3 så treffer du PEM. Og så har du en dag hvor du kanskje ligger flat og lader. Og dette er jo helt sentralt og helt typisk for hvordan ME-syke opplever aktivitet. Det er ikke et spørsmål om du kan gå på skolen, om du kan gå i bursdagsselskap, eller om du kan gå 1 kilometer. Men det er et spørsmål hvor mange av disse aktivitetene kan du gjøre sammenlagt, og hva er resultatet hvis du gjør disse aktivitetene. Så hvorfor et nytt funksjonsskjema? Både Christian og jeg sitter i noe som heter Nasjonalt fagnettverk for langvarig utmattelse med ukjent årsak. Og NAV stilte et spørsmål til nettverket om vi kunne anbefale et funksjonsskjema som de kunne bruke for å vurdere funksjon hos pasienter som var for syke til å være med på arbeidsutprøving. Eller til å reise på rehabilitering. Og det ble foreslått noe som et norsk funksjonsskjema, eller SF36, og de er begge to bygget opp på den måten at de spør «Kan du?» eller «Hvor vanskelig opplever du det å gjøre ditt eller datt?» Og da kommer du tilbake til det som jeg viste på den første, eller sånn som jeg opplever det i dag. Jeg kan være her. Jeg kan absolutt gjøre det. Men i morgen så kan jeg ikke. Så hvordan skal man få det fram i et funksjonsskjema og gi et reelt bilde av hva kapasiteten er? Og det gjelder både SF36 og norsk funksjonsskjema, og så er det noe som heter DePaul Symptom Questionnaire, men det går på symptomer. Og vi opplever det som litt vanskelig. Altså, symptomer forteller jo om hvilke symptomer du har, og hvor mye du opplever at de symptomene, hvor sterke de er. Men det er ikke nødvendigvis et godt objektivt mål på hvilken funksjon du har. For noen kan ha ganske mye symptomer, men allikevel klare å fungere med de symptomene. Hos andre så er det forskjellig. Så igjen, bare for å repetere dette her, kan eller kan ikke begge disse to her, en frisk person, en med ME, de kan gå 1 kilometer den dagen. Men dagen etterpå så er ikke ME-syke så veldig lykkelig, og tredje dagen så går det ikke bra, og fjerde dagen så kan han ikke. Men hvis du får spørsmål i et skjema om du kan eller kan ikke gå, hva svarer du, rett og slett? En annen problem med en del av de eksisterende skjemaene, det er det at de spør ikke om symptomer som er veldig sentrale for ME. Og kognitive problemer og hjernetåke, det er veldig typisk ME. Lyd og lyssensitivitet, eller også mot lukt og berøring, kan også være et kjempeproblem. Og det å være oppreist, POTS, bli svimmel og få høy puls hvis du står, det er heller ikke dekket i veldig mange av dem. Og bare for å vise, dette her er fra den europeiske spørreundersøkelsen som vi hadde i sommeren 2021. Da var det 11.200 som svarte fra mange europeiske land, var oversatt til 16 språk. Og der spurte vi om hvilke symptomer er det som plager deg mest i hverdagen, og kognitive problemer falt ut, så den er ikke der. Men dere kan se også på de andre her med at PEM og kognitive problemer og lys- og lydsensitivitet, det kommer høyt opp. Det plager folk veldig mye i hverdagen. Så det er viktig å spørre om dem. Hvorfor vi gjør dette her? Som sagt, NAV trenger et verktøy som kan vise funksjonsevne for alle alvorlighetsgrader for ME. Og vi håper jo kanskje at det kan være til hjelp i studier dette her. Vi får se. Det er noe vi arbeider med fremdeles. Det er ikke ferdig. Så vi får se hvor langt vi rekker og hva vi får til. Men vi håper også at det kan være en hjelp ved diagnosesetting. Og det kan også være et verktøy som man kan bruke selv til å bli bevisst på funksjonsnivå og hvordan aktiviteter påvirker andre ting. Så vi har prøvd å spørre på en litt annen måte enn du spør i disse vanlige funksjonsskjemaene.
For det første så har vi delt det opp i ulike domener, altså basisfunksjoner og hygiene, gå og bevege seg, være oppreist. Oppgaver i hjemmet som typisk handler om hvor selvstendig du kan være om du klarer deg selv, egentlig. Kommunikasjon, oppgaver utenfor hjemmet, lys- og lydsensitivitet og konsentrasjon, ordleting, hjernetåke. Og i tillegg så har vi noen spørsmål om PEM, og vi har spørsmål om svingninger i formen. Og hvert av spørsmålene blir skåret på denne måten. Altså du har 0, jeg kan overhodet ikke gjøre dette. 1, jeg opplever alvorlig forverring. Jeg kan ikke gjøre annet denne dagen og dagene etter. Kan ikke gjøre et annet denne dagen. Må redusere aktivitet samme dag og påvirker sjelden annen aktivitet eller helt uproblematisk. Så hver aktivitet som blir, man spør om, så må de si liksom, hvordan tror jeg dette vil påvirke meg i forhold til annen aktivitet. Og vi har kjørt dette skjemaet og testet det 3 runder i ME-foreningens Facebook-grupper. Den første runden så hadde vi en litt annen modell, hvor vi prøvde å spørre om hvor ofte gjør du ting. Og ba da folk først om å fylle inn skjema, og så fylle inn spørsmål hvor vi ba dem vurdere hvor godt skjema lot dem fortelle om sin funksjonshemming. Pluss at vi hadde mulighet for fritekstsvar. Og fikk det er mulig 500, nei, jeg husker ikke helt tallet. Det er mulig at jeg sier feil akkurat der, at det var noe færre. Men så gikk vi gjennom alle svarene vi hadde fått. Vi gjorde endringer i skjema, kjørte en ny runde 2, hvor vi endret til denne skalaen som jeg viste dere i stad. Igjen med mulighet til å svare med fritekst og bedømme skjemaet. Og fikk bedre tilbakemelding på det neste. Så har vi kjørt enda en ny runde med endringer i skjema før vi la det ut til runde 3. Og da ba vi både ME-syke og friske om å svare, og vi fikk nesten 1000 svar til sammen. Så jeg skal bare vise dere litt grann fra resultatene der fra den siste runden. Dette er de som svarte oss, og det var da 536 som hadde ME, 366 som ikke hadde helseplager som hindret dem i jobb eller utdanning, og da 109 personer som hadde en annen funksjonshemning som gjorde at de ikke var i full jobb eller utdanning. Og dette her klarer dere ikke å lese, helt sikkert. Det er ikke meningen heller. Hovedsaken er at dere ser sannsynligvis at det går 3 forskjellige striper nedover her. Og den innerste er de med ME, den midterste er de som har en annen funksjonshemming, og den ytterste er de friske. Og her er de da bare tatt rangert etter hvor stort skille er mellom de friske og de syke. Og her er bare et lite utdrag som viser hvilke ting som hemmer, som skiller mest mellom de ME-syke og de friske i denne lille runden vi hadde her. Og det å konsentrere seg en hel dag om en kontorjobb, det var så å si ingen ME-pasienter som mente at de kunne, eller de ville, altså, ikke sant, du ser, jeg opplever alvorlig forverring, og det ligger under, gjennomsnittet der ligger under 1, for de ME-syke. Og det samme driver med organiserte fritidsaktiviteter, av fysisk aktivitet som gir høy puls i 15 minutter, og så videre, så ser du at dette er ting som skiller veldig stor grad mellom friske, som stort sett synes at dette er et eller annet sted mellom at det sjelden påvirker annen aktivitet eller fullstendig uproblematisk. Og for ME-syke så er det ting som de absolutt ikke kan gjøre uten å få alvorlig forverring. Så vi har prøvd i dette skjemaet å ha spørsmål helt fra noe som kan si noe om funksjonsnivået til de med alvorlig og kanskje til og med svært alvorlig ME. Om man kan lese en SMS, om man kan si et par ord, om man kan klare å holde en samtale på 5 minutter. Til opp til det som faktisk kan skille mellom de som er friske og de som har et ganske høyt funksjonsnivå. For eksempel sånne ting som å være i et middagsselskap, fest eller stor begivenhet. Det er masse lys og lydinntrykk. Du må være konsentrert, du må følge med på andre. Du må sitte oppreist lenge, kanskje over tid. Det er belastning på veldig mange områder. Og der ser du at det er veldig få ME-syke som sier at det er noe som er greit for dem, men det er stort sett uproblematisk for de som ikke har ME. Så bare gjorde vi et lite eksperiment også for å se, kan vi skille på alvorlighetsgrad her? Og dette er bare
for å teste skjemaet litt. Det ikke, hva skal vi si, vi sier ikke at dette skille, men hvis du ser på nasjonal veileder, så bruker den et system for å skille på grader som basert på ICC-kriteriene. Og der går skille faktisk på om du husbundet, eller sengebundet, og pleietrengende. Og så går skille for mild på en 50% reduksjon i kapasitet. Så tenkte vi at hvis vi sier at de 2, 3, 4, de som gule, det folk som har problemer med å handle, altså forlate huset og gjøre en enkel oppgave. På grønt så det ting som du kan gjøre ganske greit, det mild, og de borteste alvorlige. Og så bare sjekket vi om vi da kunne klare å skille på gruppene. Og her det et spørsmål som om bevegelse og trening, og du ser at vi skiller stort sett ganske godt mellom de tre ulike gruppene. Når det sagt, så fant vi også en annen ting som jeg synes var ganske interessant oppi dette her. Det var at hvis du ikke nå så på en enkelt person, så var det veldig stort spenn i hvor funksjonshemmingen lå. Så du hadde noen som sier at ja, jeg kan godt gå en tur i ulendt terreng på flere kilometer, men jeg klarer ikke å være et sted hvor det mer enn en eller to personer som snakker sammen. Da blir jeg skikkelig dårlig. Altså hvor lys- og lydsensitivitet jo var fullstendig invalidiserende for den personen. Men hvor den fysiske kapasiteten var relativt, relativt god. Og andre som var relativt klare i hodet, men som sier at fysisk kapasitet var veldig dårlig. Men jeg tenker at det understreker hvor viktig det at vi har spørsmål over disse domenene og ser på domenene hver for seg, fordi særlig hvis dette skal settes opp i, altså man tenker med NAV hvor de skal se på hvor funksjonen om det noe restarbeidsevne, om det noe her, så er det viktig å vite om disse forskjellige tingene, fordi altså for eksempel hvis du ikke klarer å sitte oppreist over lang tid, så jo det en kjempehemming i veldig mange situasjoner, selv om alt annet skulle være bra. Og også lyd- og lydsensitivitet kan gjøre at du overhodet ikke klarer å være sammen med andre mennesker omtrent, selv om du har relativt god funksjon. Men dette her ting som vi må se videre på, og vi har nå, altså etter denne tredje runden, så har vi jo også gjort endringer på bakgrunn av tilbakemeldinger som vi fikk i denne tredje runden, presisert mer på spørsmålene, delt opp et par spørsmål her og der, for å gjøre det mer presist og lettere å svare på for de som skal svare. Så veien videre nå, det jo å... vi har fått positive reaksjoner fra fagnettverket, også fra NAV på dette her, men også det at vi skal se litt videre på det, se om vi kan redusere antall spørsmål, eller om det eller måten å spørre på, om det noe vi må endre der. Og vi skal prøve å lage en litt større gruppe med litt flere personer som skal jobbe videre med dette her. Og så det jo det å få testet ut. Christian har allerede forsøkt det med noen av sine pasienter. Han er veldig snill og hjelper meg å være lydtekniker mens jeg står her nede. Men han kan sikkert svare på noen spørsmål etterpå. Så ja, det var vel i grunnen det jeg hadde å si. Så jeg har 2 minutter til spørsmål, hvis det noen som vil spørre. Ok, men takk for meg.